lyrically insane, going against the grain. Gratulerer med både oversatt bursdag og albumslipp, Jodski. Tusen takk skal du ha. Du kaller det den ultimate 40-årskrisen. Hvorfor det? Nei, for det er jo det. Eller det vil si, den ble jo skrevet rundt når jeg ble 40, og det var jo litt sånn at på tide å gå inn i seg selv og tenke, hva er det egentlig vi skal snakke om når vi nærmer oss den alderen? For at vi kan jo ikke lage liksom Superman elsker og være liksom de folkene vi var når vi var 22 lenger, så da det har suttet litt inne på en måte og jobbet det fram, men så det handler jo om det å bli voksen da, rett og slett. Men kan man bli for gammel for rap? Nei, det synes jeg jo ikke. Eller så, før i tida så kunne man det, da var det liksom fra du var 18 til du var 23 så var du annen pappin, og så var det over til neste greie, fordi at rap var en ungdomsmusikk og det var trender som varte kort. De siste årene har vi jo sett blant annet Jay-Z som gjorde en veldig sånn voksen plate, og folk som er mye eldre enn meg som har hittet en slags peak saint på The Black Thought og Royce the 5'9 og sånne folk som faktisk gjør det bra, så jeg tror ikke det altså. Det er bare begrenset hva du kan rappe om, tenker jeg. Hvorfor har albumet fått tittel Glasshuset? Fordi at den er laget i Bodø, og Glasshuset er jo da kjøpesenteret eller våres mest kjente landemerke, som på 90-tallet når jeg vokste opp i Bodø, så var det liksom både fritidsklubb og en prehistorisk Tinder og Fight Club og alt på samme tid, så det var der alt skjedde. Og det første plata jeg har gjort i Bodø. Grunnen til at det heter Morgengry er jo at det er en del av en serie album, eller noe. Jeg vet ikke hvor mange album vi har. Første kapittel er, ja, vi vet ikke egentlig, vi har laget alt for mye. Ja. Men det er jo et luksusproblem. Ja, så det skal bli et slags døgn da, men morgengry er jo de stille morgentimene når du sitter der, enten liksom siste mann på nachspiel og kontemplerer over hvor dumt det her var, eller du akkurat har stått opp og skal levere ungene dine i barnehagen og skjønte at hei, jeg er blitt fette voksen. Men du har laget albumet sammen med Salvador. Mm. Hvordan kom det samarbeidet til? Møtte deg på butikken. Møttes på butikken? I Bodø. I Bodø. Startet som, det var vel snakk om å lage en låt som ble til en 7-tommer, som ble til en mulig EP som er oppe i kanskje 3-4 album. Mm. Så det var jo, ja, det var ikke meningen. Fin tilfellighet. Ja, ja, jeg endte jo tilfellig opp i Bodø. Og det er jo ikke så mange rappere eller folk som driver med hiphop. Så det var tilfellig at jeg traff han far selv. Og så viste det seg at vi er like nerd da, så vi begynte å sample masse Bodø-musikk opp gjennom årene, så han har jo fått snart nøkkelen til byen der oppe, fordi at han... Jeg kan veldig mye om Bodø-musikk nå da, ja. Det kan jeg. Det er ikke bare Halvdan Sivertsen. Neida. Nei da, eller session-musikere, labels, bare... Ja. Og så har vi jo, vi er samme generasjon og har samme syn på ting da, så vi jobber veldig bra i lag. Det er jo første gang at jeg jobber så tett med en produsent at vi på en måte har, altså... kommet altså, opp med... Ja, for det er jo det at man har på en måte... Man har også blitt så gammel at man kan ta seg tid til å lage det man vil. Tror jeg, mer enn man kanskje gjorde når man var yngre. Uten å bry seg for mye med hva andre... Fordi det er jo ingen som bryr seg om oss uansett. Så, det var veldig pessimistisk. Neida, men altså, så ideen min da var å på en måte prøve å skreddersy musikk til Jørgen mest mulig. Og se for meg da hvordan det ville vært hvis man bare... gikk i en platehylle og gravde fram musikk, lokal musikk da, som man måtte bruke som utgangspunkt da, til beats, uten at det skulle bli sånn påtatt og corny da. Det bugner jo av gjester på albumet. Ja. Hvilket samarbeid setter du høyest? Det med Salvador. Er ikke det fint? Takk. Nei, altså, vi har jo kun samarbeidet med folk som har vært veldig nær oss. Sånn at det her er ikke noe da vi har liksom ringt inn noen feature som har vært fett å få et vers med noen rapper som er veldig poppy nå om dagen. Det her er, det er slekt og nære folk, så jeg synes egentlig alt er på en måte like viktig, sånn sett. Det er, Glasshuset er en ting, føler jeg. Så ja. Så var det poenget også å bruke mye lokale musikere. Liksom, det ble spilt inn i Jønsehuset, som er et... ja, det er jo et legendarisk studio i Bodø, hvor det meste ble laget før. Der jeg spilte inn mine første ting i 95. Første demoen hans, ja.
så for gjør det på den måten at liksom, hvis man trenger bass, så bruker man en bassist fra Bodø. Litt det er kortreist musikk. Så kjenner vi jo, vi har jo, altså jeg kjenner jo folk i Kristiansand som har hjulpet litt, men vi skal prøve å holde mest mulig i Bodø, og Jørgen har jo et kjempenettverk, så det er liksom bare telefoner og sampleklarering er liksom bare... Broren min er gitarrist, faren min er musikkhistoriker i Bodø og kjenner alle og har syklet rundt med sånne gamle vinylplater og vært og hentet og levert og ordnet samples til oss. Og, det er veldig sånn familievib på hele, hele pakka, rett og slett. Og da er det jo naturlig etter hvert også at vi involverte Salvador sin familie på plata. Samboeren din, er det det vi heter? Samboer, ja. Samboeren hans er med og søng på låta Kjærlighet. Broren hans er med og rappa. Faren hans er med og spiller perk. Broren min på gitar. Vi har samplet stemmen til mamma og pappa. Ja, datteren min er også med på noen nynning. Og, ja, familieprosjekt. Det er tjukke familien. Tjukke slekta. Men du bor jo i Oslo, Jørgen. Ja. Er ikke litt tungvint å spille en skive i Bodø? Jo, det er det. Men jeg har jo familie i Bodø, og faren min har en leilighet å disponere, og jeg er medeier i en uteplass der oppe. Og helt frem til nylig bodde jo DJ'en min der oppe også, så det er naturlig å dra opp dit og jobbe. Pluss at vi har et studio litt ut for byen, der du ser ut over en andedam, og det er hester som går rundt studioet, og det er en kirkegård rett ved siden, og det flyger F-16 fly rett over taket. Så det er en egen mindset å dra dit. Tungvint, men det er verdt det. Jolski, du skal freestyle litt for oss etterpå. Og hver gang noen freestyler på YLTV, så oppstår det alltid en veldig sånn het diskusjon om hva er egentlig en freestyle, og hva er ikke en freestyle. Hvordan definerer du ordet? That's not freestyle. Altså når du sier at jeg skal freestyle, så føler jeg at det er ikke det jeg skal gjøre. Og freestyle som et verb, det føler jeg det er liksom off the top of the head, eller det er improvisert. Men en freestyle, jeg skal fremføre en freestyle, det er noe du har skrevet. Og det har det også alt vært siden 80-tallet, så det er veldig sånn misforståelse at freestyle betyr at det er spontant. Freestyle betyr at det egentlig er, sånn som jeg ser det, et vers som ikke nødvendigvis handler om så veldig mye annet. Det er den greina i rap der du bare er breial og kul. Og, eller det er ikke utgitt, på en måte. Hvis du ser alle de Big L-freestylesene som folk hører på, så er ikke det noen har kommet på i farta. Og alle de som liksom improviserte hadde jo bare masse bars klar. Det er jo ikke sånn at de står der og finner på spotten, utenom noen som gjør det da. Sånn som for eksempel Skranglebein i Norge, og El Akselov var god på det, men det er en liten nisje. Det er ikke det som er en freestyle. Mm. Og så er det veldig mange som blir sur når folk rapper fra og ser på telefonen da. Ok, men det blir jeg å gjøre. Ja. Fette 100% ser fra telefonen min. Så nå kommer du til å gjøre folk sint. Ok. Jo, men greia er jo det at det er jo litt som å... Det er jo ganske ferske bars. Skal jeg rappe på vinyl? Da hadde det vært best om jeg bare hadde rappet på vinyl? Eller hvordan burde jeg breakdance mens jeg gjør det? Eller, og det er jo litt sånn at teknologien er kommet så langt at vi gjør det sånn. Så spesielt hvis du er under 30 år og synes at det er rart, så er det jo veldig rart. Fordi vi skal ikke stå i veien for framskritt. Nei. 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 Lyrically insane, going against the grain.